tog både første og andreplassen i dag. Det er ingen som er i nærheten av henne en gang. Du var inne og hadde ekstra fôrveiledning før helga. Jeg bare konkluderte med at du gjorde alt riktig. Fantastisk, Grete. Du viser vei. 1-20, det ble Grete Michaelsen og Medina. Bra, Thomas. 5. Gratulerer. Kjære Hårfinn. Bra, Sola Bjørn. 6. andreklasse og 30,69. Gratulerer. Siste premierte i klassen på plass nummer 6. Martha Berge og For premie, det er Grete Michaelsen, Meilin Lervik og Marita Oppheim Rystad. På La Classica fra Rogaland Rideklubb ble Camilla Mæland på ballerina fra Sola Ruster Sportsklubb 0 innenfeil og 10,63,23. Vi gratulerer. Nummer 3, Tone Nyhuk fra Bergen Rideklubb. 0 hinderfeil og 10,63,55. Og vi gratulerer. Musikken, hvor er den? Den, ja.